Ideen dukket opp mens jeg satt og kikket på håndballkamp. Jeg sendte tekstmelding til en Eskil og til en Eivind. Her må vi ha jubileumskonserten vår. Jeg bare husker en euforisk, kjempeengasjert kar full av ideer. Det er det med Bjarne, at han kommer med ideer hele tiden. Og det er veldig bra, men det er liksom å skrelle av de ideene som er helt på trynet, og prøve å ta ned de gode an, da. Men det Bjarne sa i første samtalen, det glemmer jeg alle, det er at han sa vi skal gjøre noe som alle har gjort i Norge før. Jo, så jeg gikk nå ned trappa her, og så hadde jeg sete i lag med kona mi, som også er vanvittig håndballinteressert. Jeg tror vi satt på rad 3, det er den som er den tredje nederst her. Sikkert her noen plass. Så vi satt liksom bak målet her da, og det var jo tjåkefullt. Det var EM, to kamper så vi. Og så var den der LED-firkanten litt lavere, så den hang som et sånt senter over. Og det koka her. Det var sånn stemning, og det var, ja, når det var avblåsning, så kjørte jeg musikk. Og så jeg satt her og tenkte, dæven hvor tøft det har vært å spille det E-konsert her. Først så ble jeg nesten livredd. Jeg tenker på hva dette vil si i organisering, i ressursbruk og så videre. Og så samtidig så ser jeg drittøft. Vil det her kunne bli. Og herre var jo en idé som i utgangspunktet var utrolig hårdt, for vi skulle, når han pratet så var jeg Coldplay, og det var verdensklasse. Det var ikke måte på. Bjarne kommer jo med mye sprelske ideer innimellom, men den her viste seg å være veldig bra, da. Og det hender jo også, for så vidt, ofte at de er med, da. Det skal sies. Nei, hvordan de reagerte. De reagerer vel som de bruker å reagere når jeg kommer med en sånn, for det er jo en ganske, både en litt tullått og en stor tanke. Vi har jo arrangert før store konserter i Oslo Spektrum. Vi har gjort masse greier alene som arrangør, men dette her var nok litt i overkant. Nå skulle vi ta det mange hakk opp. Og det er klart at da innså vi vel ganske fort at her trenger vi noen samarbeidspartner, i hvert fall som har gjort så store ting før. For dette lå litt over oss, fant vi ut. Her må vi gjøre rett og slett. Ja, når Bjarne ringte, så altså, jeg snakket ikke med han ukentlig, men når han ringer, så har han som regel noe han vil ha svar på. Og det første var jo om vi var interessert i å diskutere med dem om å gjøre denne produksjonen. Så når valget falt på Trondheim Stage, så visste vi også at vi hadde en dreven arrangør som vi kjente godt fra før også, gjennom mange år i andre samarbeid. Ja, vi så jo at ambisjonsnivået var skikkelig høyt, for å si det pent. Og det var jo en faktor som innebar en risiko. Økonomien i det var det kanskje det som rann rett opp i høyet på meg når jeg først fikk landa etter den første telefonen fra Bjarne. Det er kanskje det som bekymrer meg mest. Pluss at vi skjønte at det hadde vært snedig og fått inn noen ekstra penger, ikke bare billettene. Så gikk vi til to store næringsaktører i Midt-Norge, Coop Midt-Norge og Frøygruppen. Så det at Coop tok imot oss og ville høre på de sinnssyke planene vi hadde. Ja, vi satte oss ned på et av møterommene til Coop Midt-Norge. Jeg tror stort sett hele bandet var med, pluss en del nøkkelfolk fra oss. Hvor man da lufta ideen, så vet du, vi har lyst til å gjøre noe.
som skaper oppmerksomhet og som noe som egentlig ikke har vært gjort i hverken i Trøndelag eller i Norge? Jeg visste jo det at når du kommer til Coop og du går inn på møterommet bare noen meter unna kontoret til en Torbjørn, så vet jeg at han går inn i rommet for å høre, men han stiller alltid krav. Og da setter vi på full guffe på møterommet, og vi fra Coop Midt-Norge lastet jo ned og visste Coldplay, São Paulo i Brasil. Og så sa vi, klarer vi å ha det som arbeidsgrunnlag og idé, så er vi med. Når alt var på plass i forhold til teknisk samarbeidspartner som Trondheim Stage og Coop Midt-Norge og inn som hovedsponsor, så startet billettsalget. Det ble utsolgt på litt over team, og vi kunne fortsatt planlegging mot det som skulle bli det som Trondheim, Torbjørn Schei sa skulle ligne mest mulig på Coldplay i Sao Paulo. Vi fikk jo masse ideer og begynte å få en sånn tanke om hva vi skulle lag, hvor vi skulle lande hen. Men for å få realisert det her, så var vi jo helt avhengige av noen som kunne lage det vi trengte, og som kjenner oss godt. Helt fra starten så var det jo bestemt at vi skulle ha rund scene, og det så vi jo både lyst og mørkt på, men det er klart det ble en stor utfordring når vi skulle forholde oss til hele salen i alle retningene samtidig. Trondheim Spektrum var en perfekt arena for det. Alle i salen kom til å komme veldig nært, så det ville bli en veldig sånn nær, få nær tilknytning til alle i publikum. Da. Så det var en idé som var der fra starten. Og så, som sagt, så har de ambisjonsnivået høyt, og de ser jo til utlandet. Det gikk ganske langt inn i det her idéarbeidet før at vi fant den røde tråden i forestillingen. Litt hva er det det er i 30 år. Og så begynte vi å se litt på karrieren vår. Så. Det har jo vært litt sirkus med forskjellige episoder og masse arbeid og hit og dit og arme og bein og kav og uforutsette ting. Og, så vi kunne jo kalle det for sirkus, det er i et sånt tilbakeblikkperspektiv. Ja, det er en ting historien vår har vært, så er det sirkus. Og det har falt da ganske naturlig å lande på det som stikkord, i hvert fall for å måle ting opp imot. Og så ønsket vi å skape den magien som sirkus er for en liten unge. Altså, vi skulle ikke elefanta, men vi fablet litt med trapesartister og stylter. Så sirkus, det ble egentlig så sirkus som det var mulig å få det til, tror jeg. Ja, fra vi startet med prosjektet, så var det egentlig en veldig fin vei. Altså, ting gikk ganske rolig for seg. Når det begynner å nærme seg, så begynner det å oppstå utfordringer, som det som regel gjør. Bandet har kjøpt seg en folkevogn cabriolet, som de skulle ha oppå scenen. Kjempeide. Kult. Ingen som forventer den å ha en rund scene der, at det plutselig står en bil på scenen. Bilen var jo både for lang, og for tung, og for høy, og alt var feil. Så det gikk akkurat, men jeg tror det var 2 cm i klaringen, frem og bak. Når den skulle opp igjennom og ned. Så det var helt på håret at det gikk. Vi skulle jo ha 10-11 000 LED-armbånd, som var bestilt, og alt var helt suverent med det. Vi var jo veldig glad, nå skulle vi på en måte åpne ting, og vi skulle ha konsert, og så er Kina i lockdown. Og da stenges alt ned. Også sending av ting. Heldigvis så veldig bra gjeng fra CrowdLED i Nederland som bare hiver seg rundt. De får samlet alt de har av armbånd fra forskjellige fabrikker i Nederland, i Tyskland, forskjellige plasser i Europa, og får sendt oss oppover det. Fredagen så viser det seg at vi mangler fortsatt 3000 armbånd, og da er det et døgn til konsert. Så da ender det med at en kollega av dem i Nederland setter seg da på flyet fra Amsterdam. Så han kommer da med 3 kofferter på fredagskvelden, med 3000 armbånd i koffertene. Så det er taxi rett fra Værnes til Trondheim Spektrum, og så fikk man lagt det ut i løpet av natta. Så var man klar til lørdag. Nå er vi i Trondheim Spektrum. Det er ca. 1,5 døgn
til det er full fest i Trondheim Spektrum med Sirkus DD. Salen her skal bli fylt opp med nesten 11 000 publikummer. Det blir en fantastisk opplevelse. Vi gleder oss veldig mye. Vi har jobbet med prosjektet her nå siden vi startet januar 2021. Og det har vært en lang vei, men nå er vi endelig her. De har drevet og ligget i salen her nå siden 5 dager allerede. Så om timen nå så har vi første prøven å bende. Og da blir det artig å se om det vi har planlagt faktisk fungerer i virkeligheten. Ja, jeg legger ut disse armbåndene her, som skal være en del av lysshowet under konserten. Så det blir rolig 10.500 av de. Det er artig at det er et trøndersk band som gjør det. Vi har gjort like store og større produksjoner før, men er det jo som oftest med internasjonale artister som kommer med egen produksjon. Nå er det lokalt, med lokale leverandører og lokalt band. Ja, det er litt artig. Jeg er rimelig sikker på at det er ganske lenge til vi får tilsvarende stor produksjon i Trondheim Spektrum. Men nei, det er artig å være i gang og glede meg virkelig. Vi skal lage fest og sirkus for folket og håper virkelig at de kan få en skikkelig bra opplevelse. Fra de kommer til Spektrum til de drar. Det er den totale opplevelsen vi skal skape, og det håper vi at vi klarer å gjøre. Jeg gleder meg til å høre alle bra sangene deres, mimre, ha litt rock'n'roll og kose oss sammen. Jeg tror det blir helt sinnssykt show i kveld. Jeg håper, jeg regner med. Spiel. Von Nordspiel. Von Nordspiel.